sin samord. Da har vi alle vært i land, satt av oss utstyret. Håper at vi gjør sånn når vi begynner. Ikke på hva vi har til å synge. Og se at vi har spillet på sånn, og ikke sånn. Da er det at noen kan falle over hvis du faller, og så nesten man faller, og så er det også. Det er deilig! Så at du var sliten.